God morgen, og velkommen til dagens Colombia-webinar. Jeg heter Jan Petter Holtedal, og er evalueringsavdelingens prosjektleder med ansvar for arbeidet med å produsere country evaluation briefs. Siden 2016 har evalueringsavdelingen produsert slike country evaluation briefs, eller SEVER. Dette syntesestudiet basert på eksisterende evalueringer av den internasjonale bistandsinnsatsen i Norges partnerland. Hensikten er å presentere systematisk innsamlet kunnskap om innsatsen på en lett tilgjengelig måte for brukerne. I første rekke gjelder dette ansatte i Utenriksdepartementet, Norad, og ambassader og utenriksstasjoner. SEVER-ene er offentlig tilgjengelige på norad.no. Tidligere har evalueringsavdelingen utgitt 12 slike country evaluation briefs. For hvert land utgis det sammen med SEVER-en et evalueringsportrett. Dette består av korte sammendrag av de underliggende evalueringene hver av SEVER-ene bygger på, samt lenker til hver av disse. Med utvidelsen av antall partnerland i 2018 og etter positive tilbakemeldinger og SEVER-ene fra bl.a. UD, besluttet evalueringsavdelingen i fjor å produsere ytterligere 5 slike SEVER-er om Colombia, Ghana, Niger, Uganda og Indonesia. Den første av disse om Colombia danner utgangspunkt for dagens webinar. Vi har fått med oss rapportforfatteren Kirsten Sandberg Nattvig og flere andre med inngående kunnskap om og erfaring med arbeidet i Colombia. Det meste av dette arbeidet dreier seg om å støtte opp om fredsavtalen i landet. Dagens ordstyre er Eva Bartholm, mangeårig journalist og tidligere kommunikasjonsdirektør i Norad. Eva vil presentere de ulike deltakerne for oss etter hvert. Mot slutten av webinaret legges det opp til en samtale mellom to av deltakerne med Eva som ordstyre. Jeg ønsker dere et godt webinar, og gleder meg å gi ordet til Eva Bartholm. Vær så god, Eva. Tusen takk skal du ha. Vi har i dag med oss et helt knippe med erfarne bidragsytere til å snakke om framgang og utfordringer for den internasjonale bistanden til Colombia, som i hovedsak dreier seg om støtte til fredsprosessen i landet. Første taler er Kirsten Sandberg Nattvig, som Jan Petter nevnte, som har skrevet Country Evaluation Brief om Colombia for Particip. Nattvig er til daglig seniorpartner i Scanteam og har lang erfaring med arbeid i Colombia. Kirsten vil om et øyeblikk presentere de viktigste evalueringsfunnene om bistandsinnsatsen i Colombia, slik de er framstilt i SEVER. Vær så god, Kirsten. Hei. Mitt navn det er Kirsten Sandberg Nattvig, og jeg er forfatter av denne Country Evaluation Brief fra Colombia. Til daglig så jobber jeg for Scanteam her i Norge, men dette oppdraget har jeg gjort sammen med Particip, som er et tysk konsulentfirma Norad har avtale med. Colombia er et stort land helt nord i Sør-Amerika, med 50 millioner innbyggere. Landet har 80 år med vold og borgerkrig og narkotika og kriminalitet bak seg. Det er et mellominntektsland ifølge Verdensbanken, men et av landene i verden med størst ulikhet mellom fattige og rike. Landet har også svært mange internt fordrevne grunnet de mange tiårene med intern konflikt. UNHCR hadde registrert 7,9 millioner internt fordrevne ved slutten av 2018, og flere fortsetter å komme til ettersom det stadig er uroligheter i landet. I tillegg til dette har det de siste årene kommet over 1 million flyktninger inn fra Venezuela. I 2012 begynte Cuba og Norge å fasilitere fredssamtaler mellom myndighetene og den største geriljagruppen FARC. Dette medførte en fredsavtale som ble signert i slutten av 2016. Avtalen er svært ambisiøs og svært omfattende. Mye av avtalen har blitt påbegynt og er i ferd med å bli gjennomført, mens andre deler har det ikke kommet fullt så langt i å gjennomføre. Analytikere spår at det som kanskje gjør at avtalen kan komme til å brytes, er myndighetenes manglende evne til å beskytte avvæpnede
ex-FARC-soldater og lokalsamfunnsledere som fortsetter å bli drept rundt i landet. Av de 25 evalueringene som denne briefen baserer seg på, var det bare 2 av programmene som ble evaluert som ikke var rettet mot å enten støtte opp under fredssamtalene som skjedde til og med 2016, eller implementeringen av fredsavtalen fra og med 2017. Jeg skal nå gå gjennom 7 hovedfunn fra de 25 evalueringene som jeg har sett på. Det første er at lokalt eierskap er helt avgjørende for å få resultater i Colombia. Det er store regionale forskjeller i landet, og copy-paste fra et vellykket program et sted i landet til et annet har vist seg ikke å virke. Det må være sterk lokalt eierskap og medvirkning, både i design og gjennomføring, for at et program skal gi full uttelling i resultater. Tilsvarende ble det funnet at nødhjelp virker best når det er tilpasset de nødlidende. Aller best var nødhjelpsprogrammer som ble gjennomført av tidligere nødlidende selv, som sto for gjennomføringen og dialogen med de nyankomne. Det ble også funnet at manglende fleksibilitet hos givere reduserte effektiviteten i en del programmer. Her var det særlig 2 ting som gikk igjen. Det ene var at en del givere opererer med en annen finansiell kalender enn det Colombia gjør. Her ble mange programmer trege i gjennomføringen sin på grunn av treghet i både regnskap og revisjon. Et annet trekk som gikk igjen var svært høye og urealistiske krav til anskaffelser, særlig på landsbygda som er preget av uformell sektor, hvor det viste seg vanskelig eller umulig å få tak i tilfredsstillende dokumentasjon for internasjonale revisjonsprosedyrer. Dette bidro til store forsinkelser i en del av programmene som vi har sett på. Et fjerde funn er at det gjennomgående var en lav grad av bærekraft blant lokale samarbeidsinstitusjoner. En grunn til dette er at mange lokale institusjoner bytter ut de ansatte hvert 4. år etter hvert valg. Da blir det veldig liten grad av institusjonell hukommelse. Et annet funn var at det er liten grad av intern kommunikasjon innad i disse institusjonene mellom de ulike nivåene lokalt, regionalt og nasjonalt. Og det var også funnet å være liten grad av kommunikasjon institusjoner imellom. I tillegg så ble det funnet å være lav gjennomføringsevne og gjennomføringskapasitet i mange av disse institusjonene som disse store bistandsprogrammene samarbeider med og er helt avhengig av. Noen bistandsgivere kompenserte for dette ved å selv gå inn og gjennomføre oppgavene som egentlig skulle tillegge de lokale institusjonene. I disse tilfellene så ble programmet gjennomført i tide, men bærekraften ble dessverre funnet å være veldig lav. Alle de 25 programmene som er sett på har funnet å ha en likestillingskomponent. Men mange av disse komponentene gikk ikke så veldig mye lenger enn til å telle at det var sånn noenlunde likt antall kvinner og menn som deltok. I de tilfeller der programmer faktisk lyktes i å gjøre noe med likestillingen og de skjeve kjønnsforskjellene i landet, var det fordi programmer våget å samarbeide med helt nye grupper av mennesker, grupper man ikke vanligvis jobber med likestilling med. Dette var blant annet en del mannsgrupper
som lyktes i å konfrontere den tradisjonelle mannsrollen på en konstruktiv måte, og derigjennom lyktes i å skape likestilling i de nedslagsfeltene programmene hadde. En del programmer hadde som formål eller delmål å gjøre noe med kjønnsbasert vold, som er et rotfestet problem i Colombia. Dette er svært komplekst og vanskelig problem å gjøre noe med. De få programmene som lyktes med dette, angrep problemet som et kulturelt og et strukturelt problem, der man gikk inn og så på måten kvinner og menn betrakter seg selv og hverandre på. Man gikk inn og jobbet med hele lokalsamfunn og ikke bare enkeltindivider. Det siste hovedfunnet har å gjøre med måten givere deler informasjon og måten givere og myndigheter samarbeider på. Det mangler ikke på giverkoordineringsmekanismer i Colombia. Likevel går de samme anbefalingene igjen på tvers av programmer, og også innad i programmer som roterer år om annet. I en ideell verden skulle ikke de samme anbefalingene gå igjen i det samme programmet. I en ideell verden burde heller ikke de samme anbefalingene gå igjen på tvers av givere som har en tett og god dialog og koordinering. Dessverre så er ikke Colombia en ideell verden. Og svært mange av anbefalingene som går igjen dreier seg heller ikke om giverne, men de dreier seg om samarbeidspartnerne, som er myndigheter, nasjonalt, regionalt eller lokalt. Det kan virke som om framfor å gjennomføre helt perfekte programmer som man ikke klarer å få til på grunn av myndighetenes manglende eierskap, prioritet, vilje, evne, vi vet ikke, så foretrekker giverne å i hvert fall være til stede og ha en agenda, støtte opp om fredsprosessen, selv om programmene år etter år til en viss grad viser seg å ha de samme svakhetene. Akkurat dette siste kan helt sikkert UD si mye mer om enn meg, men jeg håper at denne evalueringsbriefen vil gi noe innsikt både til nye og gamle brukere, og at bistandsgivere i Colombia vil ha glede av den. Takk for meg. Tusen takk for det, Kirsten. Veldig interessante funn og betraktninger. Vi har nå invitert Anne Heidi Kvalsøren, underdirektør i seksjon for Latinamerika og Karibia i Utenriksdepartementet, til å gi Utenriksdepartementets kommentar til Country Evaluation Brief om Colombia. Vær så god, Anne Heidi. Hovedfunnene i rapporten er ikke overraskende. Flere av dem er heller ikke særlig spesielle for en colombiansk kontekst. Det spesielle her er kanskje at Colombia, som er et ganske rikt OECD-land, mottaker svært mye bistand. Men totalt så utgjør bistanden kun 0,3% av total BNP for landet. Det vil alltid være landet sine egne ressurser som er viktigast når det gjelder å få på plass utvikling i landet. Det gjør at en av lærdommene i rapporten, da at giverne ikke kan erstatte myndighetene, er en ganske opplagt konklusjon. Et funn rapporten viser til er manglende eierskap på kolumbiansk side, lav kapasitet eller prioritet hos lokale myndighetsorgan. Dette er et funn jeg delvis kan kjenne meg godt i. En stor utfordring i Colombia er at staten i svært liten grad er til stede i de områdene som har størst behov for utvikling. Det er disse områdene som har lidd mest under konflikten, og som fremdeles den dag i dag lider under væpnede grupper som har overtatt områder som FARC forlot når de la ned våpnene. Det fører til at det er utfordrende å få til en god dialog mellom nasjonalt og lokalt nivå, og det er vanskelig å få plass bærekraft i det en gjør. Et av de store konfliktspørsmålene er landreform, og på dette feltet har lite skjedd etter at fredsavtalen var signert.
Men det også på dette området en kan få til størst utvikling I disse områdene dersom en får til løsning. Hvis ikke disse områdene snart ser at utvikling skjer, både på det sosiale og økonomiske feltet, så vil risikoen for konflikt fremdeles være der, og risikoen for rekruttering inn til væpnet gruppe være stor. Når det gjelder eierskap, så det et svært viktig prinsipp for all norsk bistand. Vår viktigste kanal for bistand til Colombia FNs flergiverfond. Det også denne som den valgte kanalen for Colombias regjering når det gjelder hvor bistanden til implementeringen av fredsavtalen skal gå. Dette bør være et godt grunnlag og et premiss for sterkt kolumbiansk eierskap. Gitt at den nåværende kolumbianske regjeringen skeptisk til enkelte deler av fredsavtalen, så fører dette også med seg enkelte utfordringer. Inkludert når det gjelder å skulle finansiere disse delene av avtalen. Men fredsavtalen gikk fast, og for oss som garantister det viktig å verne om helskapen I avtalen, det vil si alle delene av den. Dette leder meg inn på et annet funn I evalueringen, nemlig at koordineringsplattformer som finnes I Colombia mellom givere ikke gode nok når det gjelder å systematisere kunnskap og føre til tett samarbeid. For det første så tror jeg at alle ønsker bedre koordinering, men ikke nødvendigvis mer koordinering. Koordinering også tidkrevende. Giverlandsgruppa som Norge har ledet I år mest et forum for informasjonsutveksling mellom givere. Det uklart for meg om denne gruppa har som eksplisitt mål å systematisere kunnskapsdeling, og som en av aspekter evalueringen ser på. Uansett så tror jeg nok at den kan bli bedre, og muligens få et klarere mandat. Men det finnes undergrupper av giverlandsgruppa som kanskje bedre for koordinering, gitt at det mindre å fokusere på spesifikke tematikker. For Norge har FNs flergiverfond vært svært nyttig for koordinering med andre givere. Ikke minst har det vært nyttig at UNDP, som administrerer flergiverfondet, og koordinerer tett opp mot EU-fondet, som et annet stort fond med betydelige midler som går til implementering av fredsavtalen I Colombia. Tusen takk for det, Anna Heidi. For å få et yttre blikk på de funn og konklusjoner som trukket fram I denne Country Evaluation Brief fra Colombia, skal vi nå få en kommentar fra en representant for en norsk NGO som kjenner med godt kjennskap til Colombia. Vår neste kommentar fra Marte Rubiano Skretteberg, som generalsekretær I Caritas Norge. Skretteberg opprinnelig fra Colombia, og har lang erfaring med arbeid knyttet til fredsprosessen I landet. Vær så god, Marta. La meg først takke for invitasjonen og for muligheten til å gi et perspektiv fra sivilsamfunnet og som kolumbianer bosatt I Norge. En slik gjennomgang av evalueringer som Norad her har bestilt svært nyttig, og funnene reflekterer I stor grad våre egne erfaringer. Caritas Norge har med støtte fra Utenriksdepartementet jobbet med fred- og dialogprosjekter I Colombia siden 1998. Fokus for vårt arbeid distriktsutvikling, reintegrering og beskyttelse av menneskerettighetsforkjempere. I tillegg offres rettigheter. Evalueringen har som hovedkonklusjon at internasjonale donorer ikke kan erstatte staten og eierskap blant myndighetene avgjørende for at prosjektene skal lykkes. Den konklusjonen deler vi og reflekterer godt våre erfaringer. En kompliserende faktor I Colombia den politiske kontrollen over institusjonene. Det vil si at ved et maktskifte så skiftes alt. Kontinuitet blir vanskelig da de politiske prioriteringer endres totalt, og alle som har eierskap til prosjektet I administrasjon blir skiftet ut. I Colombia kan man ha full støtte fra en regjering til et prosjekt, men bli kraftig motarbeidet av den neste for akkurat det samme prosjektet. Det derfor viktig å ha brede kontaktflater på tvers av politiske skillelinjer og fremstå som en aktør som politisk uavhengig. Få aktører makter å opprettholde denne balansen I et så polarisert samfunn som Colombia Evalueringene som gjennomgått viser til mange gode resultater, spesielt I de prosjektene som har hatt fleksible rammer,
med evne til å tilpasse seg en kontekst i endring. Vår erfaring er at Norge som donor er fleksibel, både i forhold til endringer i prosjekt og i endringer i tidsrammer for prosjektene. For oss har dette vært spesielt relevant i reintegreringsprosessene, der de juridiske rammer for reintegreringsprosessen har vært ustabile og har krevd flere endringer i forhold til fremdrift og prosjektdesign. Manglende koordinering mellom donorer og mellom donorer og myndighetene er en utfordring vi også er godt kjent med. Betydelige midler er investert i samme områder og med samme målgruppe til komplementerende aktiviteter som i utgangspunktet burde forsterke hverandre, men i fravær av effektiv koordinering mellom donorer og med myndighetene risikerer alle enkeltkomponentene å mislykkes, da igjen er gjensidig avhengig av at alle leverer i tide og med forventet kvalitet. Mange av de produktive prosjektene til FARC lider av dette. Mange små og gode initiativ som er fragmenterte og forblir for små til å bli lønnsomme. Her burde UNDP spille en langt mer fremtredende rolle. Det er viktig å sikre at kompetansen ikke blir avhengig av enkeltindivider, da utskifting av personal er en betydelig utfordring, både innenfor FN-systemet og i myndighetsapparatet. Det som bekymrer Caritas mest er mangelen på fremgang på kapittel 1 i fredsavtalen, distriktsutvikling. Politisk, sosial og økonomisk marginalisering av landsbygda var årsaken til at konflikten oppstod, holdt liv i konflikten i over et halvt århundre, og er i dag viktigste driftskraft av konflikten igjen blusser opp. Statens fravær i de rurale områdene innen helse, utdanning, investering og sikkerhet skaper rom for illegale aktører og illegale økonomier, som dominerer hverdagen til stadig flere. Kriminelle gjenger rekrutterer igjen ungdommen på landsbygda, og nærmest daglig blir lokale ledere på landsbygda drept. I kjølvannet av covid-19 vil det bli enda viktigere å revitalisere økonomien. Erfaringen som løftes frem av evalueringene gjort av Global Affairs Canada 2018, Oxfam 2015 og UNDP i 2015 synes vi er interessante og spesielt viktige de kommende årene. Økonomisk utvikling i distriktene er avgjørende for å lykkes med fredsprosessen og har blitt satt kraftig tilbake som følge av pandemien. Dette må skje på en koordinert måte og fortrinnsvis med samfinansieringer fra nasjonale og lokale myndigheter. Dette er viktig for å sikre eierskap, noe vi har god erfaring med fra Fisk for utviklingsprosjektet. Vi håper regjeringen bruker funnene fra denne evalueringen til å styrke engasjementet på de områder fredsavtalen har kommet kortest i implementeringen og i enda større grad bidrar til effektiv koordinering med myndighetene og øvrige donorer i implementeringen av fredsavtalen. Tusen takk til deg, Marta. Vi har nå fått høre viktige funn fra evalueringen om bistanden til Colombia. Spesielt den som angår den internasjonale støtten til fredsprosessen. I kommentarene er det reist noen viktige problemstillinger, og vi hører at de er ganske like. Det er veldig interessant. Jeg vil derfor gjerne nå invitere til en liten samtale med UDs Anne Heidi Kvasøren, som vi nettopp hørte, og en annen kvinne med inngående kjennskap til utfordringene knyttet til fredsprosessen. Dette er Jemima Garcia Godos. Hun er professor ved Institutt for sosiologi og samfunnsgeografi ved Universitetet i Oslo. Garcia Godos er opprinnelig fra Peru, men kjenner godt til Colombia. Og jeg vil gjerne begynne med deg, Jemima. I denne presentasjonen så var det hovedfunn fra alle at betydningen av det manglende lokale eierskap
og medvirkningen til, til for at internasjonal bistand skal lykkes, er at det er svake institusjoner, lav kapasitet og lav prioritering fra lokale myndigheter. Hva kan man gjøre for å endre på dette? Det er et veldig vanskelig spørsmål, men jeg utfordrer deg på det. Hva kan gjøres? Jan, aller først, takk for invitasjonen til å delta i, denne, i dette webinaret. Jo, jeg tror at det spørsmålet du stiller nå prikker på noe veldig, veldig viktig. Og tør jeg å si at det, løsningen ligger dessverre ikke på de lokale institusjoner. Men det er et problem som er ganske, som mye mer omfattende etter mitt syn. Og det dreier seg om en koordinering, eller man, for å si det på denne måten. Donorene krever eierskap. Alle vil gjerne ha eierskap. Det er noe som alle som driver i bistandsbransjen, utviklingsarbeid, snakker om eierskap. Men eierskap på hvilket nivå? Det er helt klart å eierskap på veldig lokal nivå, på en liten distrikt, eller det kan dreie seg om lokale myndigheter. Men hvordan svarer det, samsvarer det med nasjonal politikk om akkurat samme felt? Hvis man ikke har en backup, eller den som kjører med de nasjonale planer, eller nasjonale målsetninger, så krever, kan man ikke kreve eierskap også på lokalt nivå. Så det jeg ser her, er kanskje et fokus på det enkelte prosjektet, og så mister man synet over hele bildet. Så man må jo kunne bevege seg fra lokalt til regionalt til nasjonalt nivå. Så man vil gjerne arbeide med lokale aktører, men overser kanskje de sentrale aktører. Så det er altså et større perspektiv er ditt råd. Så da vil jeg gjerne fortsette å snakke litt med deg, Jemima. For en forlengelse av det du sier er jo manglende koordinering, som flere av de vi har snakket med har nevnt. Dette at det mangler ikke på programmer i Colombia, men det er manglende koordinering, fragmentering og veldig mange små prosjekter. Og på toppen av det hele så står noen av NGO-ene utenfor koordineringsmekanismene i landet. Hva kan gjøres for å styrke dette og for at myndighetene skal interessere seg mer for det? Og så er det et interessant poeng, dette som Martha var inne på, dette med at man ikke har gode nok relasjoner til myndighetene på lang sikt, der hvor myndighetene skifter så ofte som det ble nevnt her. Ja, det er riktig nok at myndighetene skifter ofte, men det skjer jo over hele linjen, liksom, verden rundt. Men samtidig så finnes det en del nasjonale plan, en del programmer som går, som antagelig så skulle være selvfølgelig en større engasjement fra den ene regjeringen til den andre. Så jeg tror at man kunne kanskje ansvarliggjøre staten, sentrale staten, noe mer i forhold til opprettholdelse og oppfølgingen av disse sentrale strategidokumenter og planer. Men hvordan klarer det land som har vært i krig og konflikt i 80 år? I 80 år? Ja, det er en lang historie. En lang historie av krig og konflikt i Colombia. Ja, men det som man ofte, du må jo også tenke på, man er ganske kritisk til at den kolumbianske staten er svak, men samtidig er en av de sterkeste statene i hele regionen. Det har en enorm apparat. At den er ineffektivt, eller det kunne være mye bedre, er det en kjensgjerning som selvfølgelig ikke kan motstrides. Men da får man heller stille spørsmål, hvorfor er det slik at den kolumbianske staten er så svak og ikke effektivt til stede i mange regioner rundt omkring? Så jeg tror at det er ganske grunnleggende spørsmål der. Hva er ditt svar på det da? Mitt svar er nettopp ansvarliggjøre og kanskje samarbeide, rett og slett tør å samarbeide med staten. Tør å støtte staten i de tiltakene og de gode prosjekter eller strategier de faktisk har. I stedet for å kanskje fjerne seg fra den og bare kanskje satse på sivilsamfunnet, kanskje satse på enkelte aktører. Det er ikke alle aktører som er sympatiske der ute i bistandsverdenen.
Så, men jeg tror det er kanskje bedre, lete etter de gode, det man kaller for lessons learned, the best practices, man kaller i bistandsbransjen. Se for eksempel det, Unidad de Restitución, den tilbakeførende gjorde enighet, den som kom i etterkant av det victims law i offrenesloven i 2011. Den enheten ble dannet på basis av et samarbeid, et prosjekt som EU støttet en gang mye tidligere for nettopp å registrere eiendommer som ikke, som hadde blitt forlatt og fratatt fra familier og folk i rurale strøk som måtte flykte til byen. De laget en, det prosjektet gikk på å lage en register av disse eiendommene, slik at ingen kunne handle med dem. Ingen kunne liksom bare appropriere seg av disse eiendommene. Det dannet utgangspunkt i det som ble Unidad de Restitución de Tierras. Det var et veldig vellykket prosjekt, og en av best practice, så hvordan donoren kan faktisk samarbeide og støtte opp i en politikk som en regjering og myndighetene ønsker. Ja, jeg vil gjerne komme litt tilbake til landreform, men Jemina, det er jo et klassisk bistandsdilemma, dette at bistandsorganisasjoner kommer inn og gjør arbeidet som staten egentlig burde ha gjort, og dermed liksom på en måte befrir staten fra sitt ansvar. Er det det dilemmaet vi ser i Colombia også? Jeg tror i mye mindre grad er større faktisk enn et sted i rapporten, om at siden Colombia er mellom inntektsland, så er det det skjer i vesentlig mindre grad enn andre land i andre regioner av verden. Her ser det mer fokus på capacity building, opplæring, trening, litt forskjellige dialogmøter. I noen tilfeller så har vi også sett noen utdanningsprosjekter rettet mot den diskriminerende likestilling, men i vesentlig grad å erstatte staten i sitt arbeid. Kanskje med unntak av nødhjelp, humanitær bistand for internfordrevne. Men der også har Colombia langt erfaring, mer erfaring enn det vi ser i rapporten. Når det gjelder koordinering da, hva synes du om det Caritas mente, at FN-systemet med UNDP burde være en mye sterkere spiller, en sterkere aktør i Colombia som kunne ta over selve koordineringen? Deler du den oppfatningen? Ja, faktisk UNDP står veldig sterk allerede i Colombia. De hadde en veldig, det var en støteerklæring, en tillitserklæring når de kunne bistå selveste fredsprosessen fra 2012 til 2016. Så det har jo mye legitimitet, i hvert fall blant i bistandssektoren. Så det kunne ganske godt la seg gjøre. Så det er en god idé. Samtidig, det hadde vært en vellykket, et vellykket tiltak, som du ser det. Ja, det, og, det, og ikke minst myndighetene stoler også på UNDP. Så det at UNDP allerede står ganske sterk i Colombia, vil jeg si. Et annet funn i evalueringen er dette med at det er en mismatch i den finansielle syklusen. Altså dette med det praktiske forhold som givernes syklus, og at den avviker ifra hva man, staten i Colombia, sånn at det blir forsinkelser i implementering og prosjekter. Og dette vanskelige regime for innkjøpsreglene som Natvik nevnte i sin innledning. Hvordan skal man klare å forholde seg til disse problemstillingene som er en slags byråkratiske hindringer? Ja, jeg pleier å si at det praktiske lar seg alltid løse. Og det burde også gjelde i bistandsbransjen. Jeg tror, som Kristin Natvik sa, har donorer har jo mulighet til å finansiere til viss fleksibilitet. Man må jo kunne tilpasse seg årskjulet til de landene man jobber med. Så her tror jeg bare en større fleksibilitet fra donorsiden vil kunne løse saken. Anne Heidi, er du med nå?
Der er jeg forhåpentligvis med fra mobil. Ja. Hei, hei, hei. Du, jeg har akkurat snakket om disse praktiske problemene i bistanden til Colombia. Altså dette med at det er finansiell syklus, ikke stemmer med hverandre, og man har veldig strenge krav til innkjøpsregimer og nulltoleranse på korrupsjon og revisjonsrapporter. Hvordan skal man løse disse praktiske problemene og bistands, hva skal jeg si, bistandsbyråkratiske hindringene? Jeg tenker at det er en problemstilling som ikke bare gjelder Colombia. Det er vel en ganske velkjent problemstilling generelt i land som mottaker bistand. Og der er jo enkelte donorer kjent for å være verre enn andre, for å si det sånn, som har ganske strenge og kanskje firkantet retningslinjer for hvordan deres bistand skal gis og skal mottas. Ja, hvor står Norge i det bildet da? Hvor ille er Norge? Der er jeg jo veldig glad for at jeg slapp egentlig å si det selv. Det har vi heldigvis Martha Skretteberg til å si. Det var jo før jeg datt ut. Der hun sa at Norge er en veldig fleksibel donor. Og det kan jeg jo bare si meg enige med og i. Vi vet at ting kan endre seg, og ting kan ta lengre tid, og ting må skje på kort varsel. Og det har vi jo fått erfare, spesielt i Colombia, helt fra før fredsavtalen var signert og til den dag i dag. Og det er noe med at skal du være en relevant og viktig donor, og gå på en måte hånd i hånd med deg du ønsker å hjelpe, så må du også klare å tilpasse deg. Og det mener jeg at Norge har klart i stor grad generelt, men også spesielt kanskje i Colombia. Men for å fortsette med deg, Anne Heide, du peker innlegget ditt på at myndigheten i liten grad er til stede ute i distriktene, altså at distriktene i Colombia får lov å seile sin egen sjølighet. Hva kan giverne gjøre for å bedre på dette, at man interesserer seg mer, at man er mer til stede på landsbygda og ute i distriktene? Altså, jeg tenker at det er jo på en måte en historisk problemstilling i Colombia. Staten har på en måte aldri vært til stades, og det er også, ingen forventer at det ville skje heller over natta når den signerte en fredsavtale. Men jeg hadde kanskje et ønske om at jeg tror på at det ville da skje, gitt at FARC landet våpnet og forlot på en måte de områdene som de hadde hatt full, så å si, full kontroll over. Men konsekvensen da at staten da ikke klarte å gå inn i disse områdene, var jo at væpnet gruppe tok over andre væpnet grupper, som nå gjør at sikkerhetssituasjonen for lokalsamfunnet i disse områdene, veldig marginaliserte områder, er jo verre enn på lenge. Og der er at det er begrenset hva masse, jeg tenker, givere kan gjøre for å... Vi kan ikke tvinge staten til noe som helst. Det er noe som staten selv må kunne ønske og evne. Og Colombia er et komplisert land, men jeg tenker at i den grad vi klarer å bruke bistandskanaler som myndighetene selv ønsker at vi bruker, og støtter opp både økonomisk og politisk om implementeringen av fredsprosessen, så gjør vi det vi kan. Men selvsagt, vi tar jo opp utfordringen i vår dialog med myndighetene, og særlig gjelder jo det sikkerhetssituasjonen og den trenden vi ser om økende drap på lokale ledere, MR-forsvarere og tidligere FARC-soldater, særlig i disse områdene her. Og det er jo på en måte noe som kanskje væpnet gruppe bruker som en trussel mot lokalsamfunnet, om å ikke følge opp det som fredsavtalen sier når det gjelder verken å slutte med å dyrke kokadyrking og Så det er en problemstilling som ikke har blitt enklere å løse etter fredsavtalen, men vi prøver, Norge sammen med veldig mange andre. Men ikke minst så er det et sterkt sivilsamfunn i Colombia, og det er mange stemmer og mange sterke ønsker om at ting skal bli bedre. Så vi får se. Norge er en langsiktig giver. Vi har vært der lenge, vi kommer til å være der lenge fremdeles. Og vi jobber med både nåværende regjering og fremtidige regjeringer om å gjøre det beste for colombianske befolkning. Jemima, vil du kommentere på det? Altså dette med at distriktene i stor grad får seile sin egen sjø, at ikke myndighetene bryr seg egentlig om landdistriktene? Ja, jo, jeg har faktisk notert det, ditt kommentar, Eva, om nettopp det. For er det slik at de ikke bryr seg? Eller er det slik at det er en manglende vilje, liksom, og at man ikke eller bringer staten til alle hjørner? Eller er det kanskje noen spenninger og konflikter på
regionalt nivå, lokalt og regionalt nivå, men regionale eliter som ikke ser det for seg, ser for seg noen fordeler mer av det statslige tilstedeværelse befestes. Så jeg ser dette på en litt mer som en spenning på regionalt nivå, hvor det er fortsatt statens tilstedeværelse ikke får fotfeste. Når det er sagt, også er det slik at på lokalt nivå så er det nødvendigvis ikke en tillit til sentrale staten heller. Så det er en veldig, veldig komplisert forhold hvor man trenger staten for noen tid, for beskyttelse kanskje, for noen grunnleggende tjenester som helse, utdanning og så videre. Men samtidig vil man heller være i fred, og liksom at de ikke skal blande seg i andre ting som vi driver med lokalt. Så det er to sider av den saken der altså. Ja. Mm. Og når det gjelder på mange måter så er det hva betyr effektiv tilstedeværelse? Betyr det en politistasjon, eller betyr en tilstedeværelse for alle mulige institusjoner og tjenester? Og det er det som jeg tror mangler i Colombia. Det er kun stikkedelt og vis, liksom visse institusjoner, visse representasjoner, og litt her og litt der, men ikke en full pakke, for eksempel. Og det er kanskje, man går glipp av en utrolig mulighet i etterkant av fredsavtalen, hvor man kanskje kunne tenke seg en slags gjennombyggingsplan for de områdene som er mest påvirket av den interne konflikten. Men en sånn litt samordnet, overordnede plan for gjennombygging, hvis vi skal kalle det gjennombygging, da, er ikke til stede. Men Anne Heidi, nå snakker Jemima om behovet for landreform, og det er jo ingen liten sak å skulle gjennomføre en landreform i et land. Det er et komplekst politisk, og det er jo veldig viktige aktører som er imot en landreform, som vil det jo alltid være. Er det realistisk å tro at givere kan blande seg inn i det, og er det noen mulighet for det? Landreform er, som du sier, litt viktig, og jeg tror at uten en løsning på den situasjonen, så er det vanskelig å se for seg at disse områdene vil kunne nyte godt av den utviklingen som andre deler av Colombia har sett. Jeg tror ikke givere har noen interesse å blande seg bort i det, som du sier, men jeg tror at vi er jo klare, vi må være tydelige i vår dialog med myndighetene, og fordi at landreform er kanskje en av de viktigste delene i fredsavtaleverket. Og fredsavtaleverk, det er en avtale som er vedtatt som en heilskap, og vi vil fortsatt argumentere for at det er en viktig del for at vi vil få den bærekraftige freden i Colombia som en ønsker. Og nøkkelen ligger jo ganske masse rundt det med landreform. Det må jeg si, det er et veldig viktig tema. Men som vi også vet, vi som har jobbet med andre land i Latinamerika, landreform er en problematikk som du ser i flere land i regionen. Ja, og det vil jo være veldig mange som vil være imot det. Det vil være veldig sterke krefter som er imot det. Ja, absolutt sterke krefter som er imot, og det ser vi. Det utspiller seg helt opp på det ganske langt opp i det politiske systemet. Og det er noe som er en konflikt som ikke vil bli løst over natta. Det er vi egentlig ikke, men jeg tror som sagt at nøkkelen til et fredelig Colombia ligger på å få løst landreformspørsmålet. Men jeg har deg her, Anne Heidi. Altså, Colombia er et av de landene med virkelig stor ulikhet, hvor det er veldig stor forskjell på hvordan folk lever. Og det snakkes om liksom til et uttrykk, La Otra og Colombia, det andre Colombia. Hva kan man gjøre med det? Er det noen ting, altså landreform er en ting, men denne dramatiske ulikheten, er det noe som giverne kan bidra i arbeidet med? Altså, noe av det viktigste for å få gjort noe med ulikheten er jo å få til, altså du sikrer at folk i hele Colombia får tilgang til helse, får tilgang til utdanning, får tilgang til gode jobber. Og der er jo, må vi jo bare altså, bruke de store, viktige kanalene som også myndighetene ønsker at blir brukt for å bidra med det vi kan av bistand. For eksempel så er det en gang med det som er såkalt PEDETS, som er lokale utviklingsplaner, som er spesielt rettet mot de 170 områder i Colombia som er hardest rammet av konflikten. Og det er noe som Norge bidrar til gjennom vår støtte til FNs flergiverfond.
og som på en måte vi håper at kan være et steg i rett retning når det gjelder å få på plass den utviklingen i landet. Men da må alle små bygdesamfunn ha en egen skole, de må ha helsestasjon med leger til stades, og det er ting som vi ikke ser i dag. Og der har vi også veldig masse, altså flere norske og andre NGO-er som gjør en viktig jobb, både på utdanning, på helse. Men som sagt, som jeg sa i min innledning helt tidlig i dette her møtet her, så er at bistand er 0,3% av Colombias BNP. Det er landet sine egne ressurser som må brukes, ja. Men de må brukes på en måte som da kommer hele befolkningen til gode. Ikke bare i storbyene der du ser, altså i Bogotá og Medellin etc., der du selvsagt ser et helt annet Colombia enn det du gjør hvis du kommer til Cauca eller ja, Chocó. Jemima, vil du kommentere på dette med ulikhet i Colombia? Ja, absolutt. Det er befolkningen liksom rundt omkring i landet, akkurat som Anne Heidi sa, det er en ulikhet, og det dreier seg ikke bare om inntekter, men om tilgang til en del tjenester, og det gir ulike muligheter for videre utvikling. Så selvfølgelig er dette veldig, veldig viktig, og ofte er det noe man glemmer, hvor annerledes livet ute i distriktene er når du sitter i de store byene i Colombia. Så lenge vi har en befolkning som har så ulike muligheter, er selvfølgelig veien til utviklingen vanskelig. Ja, men jeg vil gjerne kommentere på noe på det dere nevnte, PEDETS. Og PEDETS er en ganske viktig prosess. Det er disse lokale utviklingsplaner som har kommet. Ja, det, bare ta et side en gang til. Det er altså disse lokale PEDETS. Utviklingsplanene. Ja, PEDETS. Ja. Programma de desarrollo con enfoque territorial. PEDETS, lokale utviklingsplaner. Som ble fremmet i fredsavtalen, og som er faktisk blitt videreutviklet og skapet arenaer, dialog, gitt rom for dialog på lokalt nivå, for å komme med en rekke tiltak og planer og liksom en visjon av hvor skal vi videre, og så videre. Og det er veldig bra. Problemet er at med disse dialogarenaer, hvis de ikke følges opp på en effektiv og rask måte, så skapes en forventning som ikke blir tilfredsstilt. Mm. Og som da igjen blir kilde til mistillit mot staten. Her kommer vi, eller har vi ferdig denne planen? Har vi ferdig denne PDT-planen? Men vi gjennomfører ikke, vi implementerer ikke, for midlene kommer ikke fra sentralhold. Så det synes jeg er veldig trist å se. Det er veldig mange PDT som har nå blitt gjennomført, selve planen. Og alle aktørene har bidratt på lokalt nivå, men som enda ikke er implementert. Ja, og det fører jo da til en misnøye som leder meg over til neste spørsmål, Anne Heidi. Så marginaliseringen var ifølge Caritas en viktig årsak til at konflikten oppstod, og nå ser det ut som den blusser opp igjen, hvor illegale og kriminelle gjenger rekrutterer unge menn på landsbygda. Og det forsterkes jo nå av pandemien. Kan Norge gjøre noe her, bidra til at dette ikke skjer? Altså igjen, som jeg har sagt tidligere, så vi bidrar så best vi kan. Colombia er den fjerde største bistandsmottakeren fra Norge. Det sier litt om de summene de får bare fra Norge, men faktisk er en liten del av totaliteten i det nasjonale landsbudsjett. Men det er ikke en problemstilling som er ukjent, men vi kan som sagt ikke gjøre noe annet enn det som myndighetene selv som må gjennomføre jobben. Men vi kan selvsagt reise disse problemstillingene i vår dialog. Og vi støtter jo også gjennom vårt prosjekt på ambassaden ulike konkrete prosjekt i disse regionene som er de mest marginaliserte. Og det går både på støtte til urfolk, til afrokolombianere, støtte til kvinner. Så vi jobber med mange av problemstillingene som er de mest aktuelle i Colombia, absolutt. Men til slutt så er det på en måte den colombianske regjering som må gjennomføre. Som Jemima sa, det er ikke nok å ha
ting på papir og ferdige planer, det må også implementeres på bakken. Og en må se resultatet der en bor. Deler du hennes oppfatning av at disse planene som ikke blir gjennomført fører til mer misnøye? Det er selvsagt det at hvis befolkningen forventer at ting skal skje raskt over natta, så blir det skuffelse. Og en kan vel si at det en kanskje så med fredsavtalen, var jo at veldig mange trodde at nå har vi signert en fredsavtale, FARC har lagt ned våpen, og nå skal alt bli bra i Colombia. Det skjedde selvsagt ikke. Men jeg tenker at kanskje kolumbianske regjeringer gjennom historien har en litt sånn dårlig historikk når det gjelder å inngå avtaler og lokalt i lokalsamfunnet og komme med en del lovnader som ikke har blitt gjennomført. Jeg så en gang en oversikt over antallet avtaler som var inngått på lokalt nivå mellom myndighet og lokal nivå. Og det var ganske mange som ikke hadde blitt gjennomført. Så det er på en måte dessverre en såkalt bad track record på det her. Men jeg tenker at vi må prøve å se hva som skjer, hva er det positive som faktisk har skjedd siden fredsavtalen. Altså det var noe med at FARC landet våpna. FARC er nå... Anne-Helge, ta oss igjennom noe positivt nå. Gjør det. Ja, det er liksom lett for å grave seg ned i det som ikke fungerer og det som ikke går bra. Ja. Men jeg tenker at det er, liksom, hvis du går noen år tilbake og ser på FARC som den største og viktigste guerillabevegelsen i Latinamerika, de la faktisk ned våpna. De gikk inn i politikken. Det ble et politisk parti. Og selvsagt, du har fått FARC-medlemmer som er blitt dissidenter som har tatt til våpen igjen. Men det er de færreste. De fleste er fremdeles en del av fredsprosessen og ønsker å være en del av fredsprosessen. De ønsker å få sin utdanning, de ønsker å få sin jobb. De deltar i lokalsamfunn. Men de må, sånn at det er noe med at det har faktisk skjedd. Men det som sagt, det du ser da, er jo at de nye væpnede gruppene kommer inn og overtar. Og narkotikakartell fra Mexico blir stadig viktigere i Colombia. Dyrking av illegale vekster fortsetter. Så det er liksom, det er vanskelig av til å se det positive. Men jeg tenker at det er jo et håp der på lang sikt om at ting skal bli bedre. Men selvsagt, sånn, koronapandemien har ikke hjulpet verken på situasjonen i de marginaliserte områdene, eller på tallet på drap og MR-forsvaret, lokale ledere, etc. Det har bare gått oppover. Men å skape fred er noe helt annet enn å signere en fredsavtale. Det er langsiktig. Altså, vi må liksom holde optimismen oppe, og det gjør det også. Du ser lokalsamfunnet og organisasjoner i Colombia, politikere, de jobber dag ut og dag inn for å forbedre sin egen situasjon. Og der er vi, den eneste rollen vi kan ha som Norge og som giver, er å støtte opp om de prosessene som går sakte men sikkert forhåpentligvis fremover. Ja. Vi skal snart avslutte, men før det så vil jeg gjerne høre med begge dere to om dette med likestilling, som kom jo veldig fram i Nattvik sitt innlegg, om at det går veldig langsomt. Og selv om det er satt i gang programmer, selv om giverne har det som tverrgående hensyn i sine program, så skjer det lite på det feltet, og det er fastlåste tankemønstre. Jemima, hvorfor er det slik? Jeg tror at det ligger i det første budskapet fra rapporten, eierskap. Så lenge kolumbianske myndigheter ikke har fullt og helt eierskap til likestillingsagenda, så tror jeg det kommer til å gå vanskelig. Jeg tror faktisk at det begynner å bli bedre. Jeg tror at det er likestilling og er et viktig moment i den politiske dagsordenen, men det er ikke nødvendigvis slik at det er første punkt. Den er med på lasset. Men det er en del... Gjelder det også seksualisert vold? Det er mye mer fokus på det. Riktig nok. Men det er, og det har selvfølgelig noe med likestilling å gjøre, da, men de bør kanskje også, og de bør ses i sammenheng, men samtidig at skyld. Anne-Heidi, ditt synspunkt på dette, likestilling, seksualisert vold, hvorfor blir det ingen forbedring, eller nok forbedring, eller bedre i det hele tatt? Igjen så er det jo her en problemstilling som dessverre ikke er spesiell for Colombia. Og jeg tenker at det som rapporten nå viser til, så er det vanskelig å gjøre noe med strukturelle og strukturelle trekk og den macho-kulturen som finnes i Colombia.
Men for norsk side så har vi også et sterkt fokus på kvinner og likestilling, og det har vi jo hatt siden før fredsavtalen. Og som vi vet, så var jo fredsavtalen den som kanskje på den så langt best har integrert kvinner i fredsavtalen, både som deltaker i avtalen, men også å sette fokus på deres rolle i avtalen. Men igjen, alt på papiret må også operasjonaliseres og implementeres. Men vi har nå gjennom, altså Colombia for eksempel for oss, det er et fokusland for kvinner, fred og sikkerhet for 1325. Norge støtter opp om et stort prosjekt gjennom UN Women i Colombia, der vi prøver å sette fokus på kvinner som kvinners rolle og kvinnelige ML-forsvarere. Så vi på en måte prøver å bidra med vårt, men igjen, dette her er en vanskelig struktur å gjøre noe med fra utsa, for å si det sånn. Da tror jeg vi lar det være punchline. Alt på papiret må implementeres. Da sier jeg tusen takk til Jemima Garcia Godos og til Anne Heidi Karlstøren. Og så takker vi for denne delen av programmet og setter over til Jan Petter Holtedal. Takk, Eva. Country Evaluation Brief for Colombia er oversendt Utenriksdepartementet sammen med de øvrige SEB-ene. I oversendelsesnotatet anbefaler evalueringsavdelingen at SEB-ene inngår som en del av kunnskapsgrunnlaget for nåværende og fremtidig norsk bistand. Jeg vil rette en varm takk til rapportforfatter Kirsten Sandar Nattvig spesielt, og teamet fra Partisipp generelt for en solid og interessant rapport. Jeg vil også takke dere som har bidratt med interessante erfaringer og betraktninger til dagens webinar. Og til alle dere som har fulgt oss i dag, så får jeg bare beklage at det ble litt tekniske problemer når vi kom igjennom det vi skulle. Til syvende og sist så håper vi at Colombia 7 og de andre rapportene vil være til nytte for dere. Jeg vil også takke min prosjektpartner Kristin Hauge, mine gode kolleger Kjersti Løken og Agnhild Marie Pedersen, som blant mye annet har hjulpet oss her i dag, og fungerende evalueringsdirektør Siv Lillesø, for stor støtte og innsats i arbeidet med SEB-ene. Vi ser også frem til evalueringsavdelingens Ghana-webinar tirsdag 1. desember, om en uke også, og til evalueringsavdelingens Twitter-event om Niger-SEB-en 15. desember. Vi kommer tilbake med nærmere informasjon om arrangementet knyttet til Indonesia-SEB-en og Uganda-SEB-en på nyåret. Tusen takk!